Da er det 2019 allerede, og 14. januar så braker det løs. Norges råeste konferanse på grønn teknologi. Hei! Hvor kom du fra? Jeg kom jo fra intet, yeah. Men 14. januar. Yes, da skal det skje. Vi står på scenen på yep. Fornebu. Caroline, verdens største problem. Yes. Hva er det? Åh, klimautfordringene. Det skal vi prøve å løse. Yeah. Håper du kommer og bidrar. Det gleder vi oss veldig til. Mm. Og vi skal også ikke bare løse klimautfordringene, vi skal også snakke om hvordan vi kan tjene penger på det. Og det er mye penger å tjene, dere. Mye penger. Kom igjen, da. Den gir oss. Velkommen.